Maskinjeværavdelingen, beskytning unngås, fordi teltene ellers kan få synlige skader. Så, følg opp! Så må jeg snu med en gang og vende tilbake til Kilkoa, for jeg skal kjøpe en fisk. Tillatt meg et spørsmål, herre. Hvis jeg har forstått navnet ditt riktig, Galligøy, må en ha store muskler for å jobbe i et pakkhus? På samme måten som en annen sier god kveld. For det er jo slik folk ønsker at man skal være. Og det er jo så lett. Det er det neppe mulig å si til denne pakkhusarbeideren en gang til. Hva mener du, Uriah? Jeg for min del mener at nå tar jeg kvelden. Men i det denne pakkhusarbeideren finner det for godt å reise seg og går ut av den døren, da vil hodene våre henge bare unna litt mer i en liten flik av hud. Herr Bertolt Brecht hevder, menn lik menn. Det noe alle og enhver kan. Men herr Bertolt Brecht kan også bevise her at man kan gjøre hva man vil med en mann. Som en byr blir her i kveld et menneske montert uten på noen måte å bli redusert. Som menneske trer man slik tettere på ham og ber ham vennlig, men tydelig og rett frem om bare rolig å la seg føre med i verdens strøm. Og gi opp sin privatfisk og la den ligge på sjøen. Herr Bertolt Brecht håper at dere får se at grunnen under deres føtter forsvinner som sne. I 7 år var jeg på samme sted, i ro, og hadde et sted å bo, og var ikke alene. Men den mannen som forsørgde meg,
og som ikke lignet noen andre. En dag lå han fremmed under lakene til de døde. Men også denne kvelden spiste jeg aftensmat. Og snart leide jeg ut rommet hvor vi hadde omslinget hverandre. Og rommet forsørgde meg. Og nå, når det ikke lenger forsørger meg, spiser jeg fremdeles. Jeg sa... Hold ikke fast på bølgen. Takk skal du ha. Jeg liker stemmen din veldig godt. Du har en sånn heshet med stemmen som jeg... Eller du har i hvert fall særpreg på stemmen. Det er det ikke som alle andre som har vært her inne, og det er befriende å høre. Om det er nok til mine. Det skal jeg tenke litt på. Så jeg ordet videre til deg. Fra Bengalen. Armé Elefanti, den store britiske armé. Er det Armé Elefanti? Ja, for øyeblikket er den meget forskjølet. Det kan en se på omslaget. Ja, omslaget er ikke det verste. Jeg er kjøperen. Selg meg denne elefanten. Vil du virkelig kjøpe denne elefanten, Bergvik? Det avgjørende er ikke om han er stor eller liten, men helt siden jeg var barn har jeg ønsket meg en elefant. Hengende mellom gommitrærene og ruten nokes til. En ting som aller resten vil være munter og glad.